Når vi snakker om tall i matematikken, så er det veldig ofte at vi grupperer tall inn i mengder som vi enten definerer selv, eller som vi har forhåndsdefinert. Og en av de mest populære forhåndsdefinerte mengdene, det er mengden av naturlige tall. Og den representerer vi som en litt sånn fancy stor N. Og det er mengden av alle positive hele tall. Det vil si at den starter på 1, og har 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og så videre, helt opp i det uendelige. Så det her er en mengde som er uendelig stor, men som du faktisk kan begynne å telle. Du kan telle så langt du gidder. Du vil selvfølgelig aldri nå mål, fordi det er jo uendelig mange, men det er det som kalles tellbar uendelig. Og vi skal også ta for oss mengder som er uendelig, men ikke tellbar, litt senere. Og når vi snakker om tallmengder, så er det ofte at vi prøver å fortelle at et tall er et element i den tallmengden. For eksempel tallet 11. Tallet 11, det er jo selvfølgelig et element i de naturlige tallene, fordi det er et positivt heltall. Og det skriver vi på følgende måte. Vi skriver tallet, og så tegner vi en sånn her liten epsilon, som bare er en gresk bokstav. Og så skriver vi bare det symbolet her, som er denne mengden. Som bare blir litt stygg når jeg skal skrive den, selvfølgelig. Men det her leses bare som at 11 er et element i mengden av naturlige tall. Så det her er selvfølgelig den korte og fine måten å skrive det på, i stedet for å bare skrive denne setningen hver eneste gang. Så jeg skriver bare at 11 er et element i mengden av naturlige tall. Så det er selvfølgelig veldig greit at vi har en sånn her veldig kort måte å skrive det på. Men så finnes det jo selvfølgelig også tall som ikke er et element i denne mengden, for eksempel et negativt tall, for eksempel minus 12. Det er ikke et element i mengden av naturlige tall. Pi, det er et positivt tall, men det er ikke et helt tall, så det er heller ikke et element i mengden av naturlige tall. Og alle tall som ligger mellom 2 og 3, eller mellom 3 og 4, eller mellom 4 og 5, og så videre, det vil jo være kommatall, eller desimaltall, som det også kalles. For eksempel 3,7, det er ikke et helt tall, så det er heller ikke et element i mengden av naturlige tall. Men med det sagt, så kan vi jo lage oss egne tallmengder også. For eksempel kanskje vi har lyst til å lage en mengde av alle partall, mellom 0 og 10. Så vi kan kalle den mengden for P. Så det vil da være mengden av alle partall fra 0 opp til 10. Nå er jo 0 faktisk et partall, men vi kan jo ta den med. Så 0, 2, 4, 6, 8 og 10. Og da merker vi at enkelte tall er ikke medlemmer her. Nå har vi skrevet opp den mengden her på listeform, som betyr at vi skriver opp alle de tenkelige verdiene som er med i denne her. Nå gjør jeg jo en liten sånn kort versjon her, og bare skriver prikk, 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 for å indikere at denne her går opp til uendelig. Det trenger vi ikke å gjøre her. Her har vi faktisk plass til alle de tallene, fordi det er jo bare 6 forskjellige verdier. Så vi kunne skrive det på listeform uten å bruke prikk, prikk, prikk. Så det vil si at de verdiene du ser her, det er de eneste verdiene som er med i din mengden her. Så det var en liten introduksjon til de naturlige tallene og til tallmengder generelt. Og så skal vi ta for oss en ny tallmengde i den neste videoen.